Ok, Tavri, du har en oppgave. Det er innimellom å sjekke at den lyser grønt. For hvis den ikke gjør det, så har vi et problem. Da hører ingen dere. Helt riktig. Altså, bare så du vet, man er litt i livsfare fordi perlene datt opp hodet og bort i sted. Ok. Vi må gjøre oss litt vant til kamera. Skjønner du, så ikke det blir sånn overfladisk, kleint. Da var du god, jeg. Takk. Men er det i gang? Jeg mener det er i gang. Ja, det er i gang. Åja. Det er i gang, og så klippes det. Fy f***, det var noen stygge takker da. Sokker? Å, herregud, for noen sokker. Avokadosokkene mine, de er dritfine. Det er ikke bare avokado. Hva er det, andre? Det er flamingo. Å, herregud, og de er... Jeg er skikkelig stolt av den, faktisk. Har du noe sett dit? Eller har du det bare? Deres favoritt-trio er tilbake. Minus Beauer, han har blokket oss overalt, så vi får ikke tak i han. Så hjertelig velkommen til en ny video. I dag skal vi ikke teste rare matkombinasjoner til Darwin sin store glede. I forrige YouTube-video som dere så, så satt vi og knasket på agurker. Ja. Yeah. Den er ikke ute nå, men når denne er ute, så er den andre ute, sånn sånn. Ja. Hender du agurken? Ja. Ok, jeg tror det var agurken. Agurken er aldri. En agurk, flere agurker. Ja, okay, det er fint. Ja, men det er bra. Ja, flott. Ja, det er bare lurer. Det er fint. Tyr, jeg synes faktisk du skal ta den introen i dag. Tyr, skal vi gjøre som den andre? La oss ta det på engelsk. Egentlig, det var litt morsomt. Ja, vi tok det på engelsk sist. Mm. Hæ? Ja, Lael hadde lovet elevene sine, jeg, og du vet meg, jeg bare blir med på ting. Så vi tok hele på engelsk, det var dritgøy, vi koste oss. Ja vel, ok. Er du med? Ja, jeg er med. Men da må du ta introen. Ja, men vet du, jeg skal si det, skal jeg si det en gang, jeg vet ikke det. Du må jo kjøre den introen. Hi guys, welcome back to our channel. Er det sånn, er det? Er det sånn der, hi guys, it's me, sånn der erklæring, sånn, ass. Hør her, nå må vi gjøre det faktisk, hør her, det mener jeg. Hvis jeg skal være mitt naturlige S, så må det være på norsk. For på engelsk, da må jeg begynne med sånn gangly, sånn, hi guys. Oransje. Kom hit. Se forskjell på fargene våre. Kom hit. Du ser litt, du ser ut som et jævla støv. Se så hvit er det på norsk. Har du sett sola? For det lyser på avstand, det hjelper ikke på den fargen. Men jeg bare... Hi guys! Hi! My name is Annie! What is your name? På ekte skal det være naturlig, så må det være på norsk. Jeg mener det, jeg sier det igjen, ikke sant? Ellers så blir det unnaturlig for meg. For jeg har aldri gjort det. Hør her, jeg har aldri gjort så... Kødrer dere? Skjønner dere meg? Eller mener dere? Er det en joke? Eller dere setter meg opp? Er det meningen? Det er en prank. Det er det? Ja, men det virker jo sånn. Jeg gjorde det samme med Tirosh. Hun fikk panikk. Vi skal ta den på engelsk, den videoen her. Ja, det kan du drite i. Nei, jeg mener det. Nei, jeg mener det. Nei, det er helt uaktivt. Det kan du drite i. Da er det bare å ringe noen andre, for det skjer ikke. Hjertelig velkommen til en ny video. Dette er favorittrioen din. Det er mine morsomste videoer, er når dere er med. Jeg mener det. Det er et kompliment. Takk. Ja, veldig. Bak kulissene har vi med oss Tavri. Nå er det sånn moren min. Bak kulissene er bare Tavri. Det er jo alltid sånn vi har de videoene. Å, solin og sols. Det er tante vi faktisk. Men ja, ok. Hei, Tavri. Hva mener du egentlig at jeg uttalte min er kurdisk? Du uttaler deg som kurdisk, sånn at du går an og får det. Og bak er jeg bare Mahmoud. Ok, kom igjen. Nå begynner vi. Hjertelig velkommen til en ny video. Hvorfor hjertelig? Herregud! Hva er det? Altså, det er hjertet ditt. Den personen som sitter her nå og ser på denne videoen, er hjertet mitt. Jeg trodde jeg var hjertet ditt. Du er hjertet mitt. Hjertet mitt har plass til mange. Jeg er i hvert fall veldig takknemlig, fordi jeg får så mye daglig støtte. Det høres ut som om jeg holder på å begynne å grine, jeg er ikke det, altså. Jeg får så daglig mye støtte. Abonnementet pøser på. Nei, abonnementet. Det er noe stopp. Ta en pause. Strømregningen burde bli dyr. Abonnement. Oi, ble gjort det her bare den første gangen du var sånn. Subscribersene mine bare pøser på. Subscribers. Sitt på noe vers som du. Abonnementer. Hva heter det? Men er det ikke abonnement? Det skrives abonnement, men man sier abonnement. Ja, abonnementene mine. Nei, de er ikke abonnementene dine. Nei. De abonnerer. Ja, takk. Ja, det er det. De er ikke abonnementene våre, det er det ikke. Helt ærlig, jeg er tusen takk for at dere ser på denne kanalen, jeg mener deg. Jeg er utrolig takknemlig. Nei, jeg har bestilt hjem et par nyheter. Vi setter bare rett og slett i gang. Vi har brukt alt mye tid på prating. Jeg tror jeg skal ha med ganske mye av det, for det er veldig morsomt. Så, vi setter i gang med det første vi skal teste i dag. Tavri, som sitter bare klart. Tavri. Hva sier du Darwin? Darwin? Hva sier moren din?
Dorvan. Si den da! Det telles ikke, men... Dette blir alt for sånn tullete. Ok, slutt å tull. Begynn med det første. Vi starter med det første vi skal teste i dag. Hey. Du er så smart, ass. Vet du hvordan det galt det? For vi skal bare ta sånn en-to biter hver, og så kan vi bare... Sitte og knaske den. Knaske den resten først. Hun kan ikke spise, for i dag lager det lyd, og det kan irritere drikken. Skal du ikke hjelpe? Oi. Ja. Jeg likte ikke lukta. Nei, ikke jeg. Oi. Når man lukter på det sånn 4-5 ganger, så lukter men, det. Det er jo standard for deg. Husker dere hva jeg spurte deg om siste gang? Hva? Han er det verste når du ikke lukter på alt. Fordi... Det blir bare tyngre. Det første vi skal teste i dag, det er sånn takis-lignende greier. Det er rett og slett sånn takis fra Wish. De heter Chip Boys. Spicy rolled up tortilla chips. Det er lime og chili. Det er liksom taki wannabe. Så det, vi skal begynne med å teste dem. Så dere kan ta hver deres. Men det, jeg har en regel som ingen klarer å følge når vi lager sånne videoer. Ingen smaker før den andre. Ok. Ingen smaker før den andre. Ja. Vi var rekker, så da går det så litt videre denne gangen. Samtidig, helt riktig. Veldig takislignende for dere som har smakt det. Ja. Dere tar på hva. Nei, nå venter jeg, ikke sant? Jeg venter på dere. Ok, 1, 2, 3. Lukta. Hvor besitter du deg fra? Du, hvor besitter du deg fra? Var det så godt? Jeg skjønner at det var godt, men de lyver med det. Du kaller det drittig å drive av. Å, det var dritgodt. De var flinke med smaken, men det var ikke sånn overdrevent sterkt heller. Nei. For oss som, ja, ok, vi trenger ikke sitte og kose og spise her nå. Har du noe terningkast, eller? Fem. Kan ikke gi full båt. Med en gang. Hvorfor det var bra, men det var liksom ikke sånn... Go out. Jeg hadde klart meg uten å spise det her igjen. Ja. Så fire. Jeg er fem her også. Og så er vi klare for neste ting å teste. Thank you. Disse er Dr. Sour. Jeg vet ikke hva det er, men jeg mener at... Ikke sant. Når man skal klippe og smake. Mm. Jeg trodde egentlig det her var de her sånn hvor man biter, og så skal de splashe i den ene eller den andre enden. Den så veldig flytende, alt for flytende til å være det. Ja, ikke sant, ikke sant. Ok, greit, glem det. Gjør hva du vil, kom igjen, drikk opp. Ja, vi må bare smake noe, vi må bare smake hvordan splashen smaker. Ok, den var ikke sur. Det var kvalmende. Det synes hun nå. Så fælt. Ikke noe igjen. Nei, jeg tullet, bare tullet. Det var nasty, altså. Nei, ok. Terningkast 1. 1 er grusomt. 1 er sånn, det er strykkarakter. Nei, 1 er en karakter. Stryk er en stryk. Jeg mener, 1 er... Hvor langt kommer du med 1 her, da? Jeg kommer ikke så veldig langt med de splashene, heller. Nei, det var ikke så godt. På lørdagskvelden. Det var ikke så godt. Greit, vi kjører på med neste. Og det her gleder jeg meg til. Vi er kuldere. Vi er solsikkefrømennesker. Jeg har funnet takis solsikkefrø. Og jeg har ikke klart å vente med å smake på de her. Er det såpass? Ja, det er faktisk såpass. Det blir en nydelig opplevelse. Er dere klare? Ja. Okay. Da tar dere en håndfull hver. Håndfull? Jeg vil bare ta noen. Så sitter vi her som ekte kuldere og spiser solsikkefrø. Ja, har jeg sagt 1, 2, 3? 1, 2, 3. Det var litt kjedelig. Egentlig. Det her var faktisk... Det var lureri. Det er vanlig solsikkerfrø. Tunka i gullkrydder. Og så står det takis på posen. Er det det du gjør? Ja. Det her var lureri faktisk. Det er faktisk sant. Det er ikke... Hva skal jeg si om det er stekt eller hva man gjør? Skjønner du? Det er ikke stekt sammen med det. Helt riktig. Ja, takk skal du ha. Det var hyggelig. Men heldigvis så har posen en sånn knapp. En sånn knapp, ja. Smak på det krydderet vil jeg si 4. Men den sammensetningen av de dårlige, de var bare dårlige. Opp mot forventningene, kjempebra. Så jeg vil si 3, egentlig. 3, helt enig. Jeg er enig. Det blir en 3. Er dere enig med meg? Enig. Så rart. Vi går videre. Neste er sånne, helt ærlig, jeg vet ikke hvordan man uttaler det,
Reese's. Ok. Hva heter det, sa du? Kan du... Reese's. Reese's! Det høres ut som Reese's. Ja, ok. Ikke morsomt. Vi skal... Det er faktisk ikke morsomt. I hvit versjon. Nei, det her var så langt. Dette må så ut av den videoen at jeg ikke du skjønner. Nå skal vi prøve. Skal vi prøve en resus? Har dere sett denne folkens på TikTok? Nei, dere, nå skal vi prøve. Det her er... De har liksom at de var ordinære Reese's-ene. De er veldig gode. Det er sånn pianøtt-type greier. Veldig, veldig godt. Egentlig en amerikansk... Det er noe amerikansk godteri. Og nå finnes de med hvit sjokolade. Så nå skal vi prøve en sånn. Den er faktisk veldig god. Ja. Amerikansk sjokolade. Hva sa jeg? Det er godteri. Jeg tror ikke det er godteri, men det er greit. Amerikansk i hvert fall. Greit! 1, 2, 3. Hva var dette for noe? Det smaker peanøtter i hvert fall. Ja, det gjør det. Og det er det eneste. Det smaker peanøtter og sukker, gjør det ikke? Masse sukker, massevis av sukker. Men hvis du er veldig, veldig sånn, har en kjempestor sukker-craving, så jeg hittet den her, Smelando. Jeg har aldri i mitt liv har cravet sukker, sånn at det der hadde vært før. Jo. Og så. Hallo. Terningkast. Tre. Tre. Nei, to. En. Null. Du var helt... Ja, fire kan jeg... mellom tre og fire et sted. Da kjører vi neste. Apropos takis, jeg fant en ny variant av takis. Den ser helt ekstrem, faktisk. Ekstremt god, liksom? Ja. Den ser helt tysig ut, må være helt ærlig. Spicy sweet chili. Spicy sweet chili, jeg gleder meg. Den står at den er intens. Jeg har høyere for meg. Jeg tror det her er min sekser. Tror du det? Ja. Skal vi prøve? Skal vi prøve. Veldig skutt. Skjøp. Jeg tror ikke det er din sekser, for å si det sånn. Men det kan være da, vi prøver. Vi prøver. Vi prøver. 1, 2, 3. Hva er denne reisen i munnen? Det er om man skal forsvare den sekseren. Nei, vet du hva? Du vet at det er det du ofte sier. Når ting ser for bra ut, vil det være sant? Er det for godt, vil det være sant? Er det bedre enn det der amerikanske godteriet som du så fint kalt det for? Ja. Hæ? Det var faktisk ikke så bra. Jeg sa det var bra, men ikke... Det var en solid fire, vil jeg si. Da kan du gå og hente en takispose fra stua, fordi jeg vil ha at den skal smake på deg. Det er ikke sånn, jeg kan spise den posen her. Ja, men jeg vil at du skal smake på den her. Det er ikke sånn, skal jeg... Nei, du kan ikke begynne, nei. Jeg har veldig lyst til at Darwin skal smake på vanlig takis, så vi bare kjører. Ja. 1, 2, 3, vær så god, nyt ekte smak av ekte glede. Det her er bedre enn den der... Ja, ikke sant? Ja. Men vet du hva, den her var ikke dårlig, altså. I sammenligning, den var bare litt mildere. Den var mindre sur. Ja, jeg tenker. Den her er kraftigere, det er litt... Eller? Ja. Vi går videre. Han koser deg. Var det godt? Jeg mistet det litt, faktisk. Ja, det var dritt. Jeg glemte at jeg var her. Det er sekseren, ikke sant? Ja. Lett. I know. Hvordan går det med mikrofonen til? Er den grønn? Slutt å følge på for lenge siden. Jeg tror ikke du har sjekket en gang. Nei, jeg skal... Har du sjekket? Helt ærlig, vær for meg. Jeg skjønner deg. Kom igjen. Fordi når jeg spurte denne gangen, du bare... Vi går over til neste ting, som er også nest siste ting. Og det er noe å drikke. Det er liksom jammen meg på tide. Som dere kanskje ser i bakgrunnen, så ligger det noen kopper her klare. Kan ikke kalle det kopper, eller? Nei, det er ikke det, da. De som vet. De vet. De vet. Ok. Se på om jeg faktisk kom veldig livlig ut. Var den fin? Veldig ille ut? Nei, den så livlig ut. Livlig ut, ja. Er den fin? Det er Warheads Soda. Er den fin? Det vet jeg ikke. Det ser ut som en femmer. Ja, det ser ut som en femmer. Ser ut som en femmer. Og det står at den er sur, så jeg har liksom...
høye forventninger. Men liker dere sånn eplesmak? Ja. Ja. Det er en femmer? Det tror jeg er en femmer. Ja. Hva tror du? Fire. Jeg har lista litt på høyt i sted. Ja. Fire. Litt sånn vitamindrikk. Det lukta veldig kunstig da, så nå ja. Grøver meg litt i den likevel. Er det mer uten sukker? Jeg har ikke en idé om hva det kunne være. Men... Jeg smakte ikke. Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg holdt på. Jeg lover, jeg gjorde ikke det. Så vi bare prøver da. En, to, tre. Elsker. Elsker? Det er sånn far min drikker te. Åh, den var dritgod faktisk, jeg tror. Ler du av faren min? Ler du av faren min? Du gjør det. Du ler av faren min, du. Oi! Okay. Du sa at du skulle være stille. Ja, jeg skjønte ikke det. Du gikk meg en high five eller noe sånt. Jeg skjønte ikke det. Den var dritgod, jeg mener det. Eller... Men jeg synes ikke den var noe spesielt fra før, da. Så jeg elsker det hjelper ikke med det lille showet ditt. Kjempegod. Nei, det var dritgod. Det er helt klart sekser. Ja, jeg mener det. Ja, vet du hva? Det er lov. Ja, skjønner. Det er lov. Men da må jeg smake en gang til, faktisk. Kan du gi meg en gang til? Hvilken er din? Jeg skal ikke ha ditt, hjertet. Nei, det er ditt. Jeg skal ha det første. Jeg skal ikke ha ditt. Det første er den du sier. Det som ligger bak er mitt. Men jeg hadde 100% kjøpt den igjen. Ikke. Og den står også at den er naturally flavored. Det er den absolutt ikke. Den kan du... Den er grønn. Det er mye sukker i den greia her. Ja. Fy mengde sukker. Hvor mye? 30%? 13%? Ja. Det står her. Ja, det er karbohydrater. 35%. Ikke sant. Prosent? 35 gram. Prosent. 35 gram da. Ja. Så har du 6 til den? Ja. Og du? 3. 3? Oi. Nei, 5. 5? Ja. Sei? Ja, den var veldig god. Den var sur. Ja. Jeg liker litt sånn sure ting, og så var den ikke sånn... Det der er jo ikke surt, det der var... Det var ikke sur, nei. Hæ? Jeg synes det var søtt. Var den søt? Nei, den var sur. Prøv en gang til. Vi går videre til kveldens siste ting. Det vet jeg ikke hva er. Hot chip challenge. Hot chip challenge. Hva er det her? Det er en grunn til at den kommer til slutt. Please, for Guds skyld, ikke ta dere øynene etter å ha rørt. Er det en bombe, eller hva er det? Ok, her nå. Men får du noe av de chiliflakene i øyet, så er du... Dette er... Ja. Dette er en pakke med en tortilla-chips inni, sånn som jeg har forstått det, hvis beskrivelsen stemmer. En tortilla-chips inni, fordi du trenger bare en. Tror den er så god? Nei, mest sannsynlig fordi den er så sterk. Den er så sterk at jeg tror at det følger med en handske, fordi man skal absolutt ikke ta seg i øynene eller noe annet etter det. Oi. Any last words? Det ser som en kiste i tillegg. Ja, det er, hva er det her for noe? Det er formet som en kiste. Any last words? So rest in peace på en posten her og sånt. Det var veldig hyggelig frem til nå. Det du skal ingen sted. Jeg er litt sånn smått. R.I.P. Rest in peace. Du skal dave hele gjen. The hottest chili peppers in the world. Men skal vi kanskje gjøre noen sånne forebyggende tiltak om Pepsi? Gjøre klart papir, melk, et eller annet. Det er bilder av noe drikke her. Kanskje det er melk, eller? Ja, fordi jeg vet ikke om det er med vann lindrer ikke. Det står en del sånn warnings inne her, og litt tips til hva du kan gjøre for å lindre smerten, som du sa. Mm. Og litt sånn, på en måte, er du sikker på at du, hvis du fortsatt har lyst til å prøve den, så sånn og sånn. Det der var litt bekymringsverdig, egentlig. Nei, men kom igjen, vi klarer det. Vi klarer det. Hansken skal på. Du tar ut tortillaen, og så bare knekker du den og legger den der, så tar vi en bit hver. Jeg har bare ikke lyst til å sånn, knekke den mens den hender det sær i posen. Ja, jeg ble litt redd. Oi, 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 oi. Det ser faktisk ikke ut. Ja, du tenker ikke. Jo, hvis jeg ikke jukse hele. Å ja. Sånn.
sånn her. Åja, du mente timeout. Sånn. Nei. Sånn, ja. Hæ? Der, ja. Hey, guys. Welcome back to my channel. Men du, er, ingen kan få den biten, det er joks. Enten så må du dele den. Må vi ta en svær bit, eller det vi har bestemt oss for? Jeg har et forslag. Du kan ta den. Så kan du ta det her. Nei, hvorfor skal hun slippe unna? Nei, men det er litt sånn for hensyn, hun er ikke så glad i sterke ting. Hun skal drikke vann bare i slutt takis. Så... Ja, men ja, hun er ikke glad i det. På ekte, hun kan... Ja. Jeg tror ikke du ville at du skal spise den. Men altså, jeg må... Det stinker. Jeg må være ærlig, jeg synes ikke dere skal spise de store bitene heller. Det lukter noe råttent. Det var det beskjed. Det fikk meg til å spise... Iff! Det stinker ikke, hva sa dere lukte? Det lukte oppkast. Nei, bare... Det lukter litt vondt, men... litt vondt? Jeg mener ikke ta dere ansiktet. Å fy fader, det stinker! Tirosh, prøv å tygge, nå får du en liten bit når du kommer pekefjern. Ta samtidig da! Ja, men... Du må ikke... Ta den du vil ha. Ta akkurat den du vil ha. Det spiller ingen rolle for meg, ikke noe sånt. Å fy fader, jeg gruer meg. Ja. Tre, to, en. Å fy faen, det stinker dritt. Jeg klarer ikke å skjønne at du har fokusert på lukten akkurat nå. Men lukten hitter sånn, duff, boks med trynet. Ja. Å, jeg gruer meg. Hvor ille kan det være egentlig? Jeg tror jeg, ja. Ja, men jeg kan ikke bare... Alle som har smakt, det ser ut som folk som ikke tåler en takis, liksom. Ok, det kan du se, liksom. Ja. Ok. Men det som er litt alvorlig med det her, vi vet ikke hvor sterk den faktisk er. Men jeg kan ikke skikkelig macho nå, bare hive den i meg og plutselig dø her, på film. Så har vi et problem. Da blir det veldig morsomt, hvertfall. Hva om jeg dør på kamera? Ja, det blir morsomt i hvert fall. Du skal ikke dø da, hvis du besvimer så hadde det vært veldig sånn contentfullt. Hører dere? Darvan, det viktigste er at jeg passer ut. Bare tre, to, en. Hva er det? Oi! Tilsamme svimer i ambulansen. Det er noe som skjer med pupillene hennes i ambulansen. Jeg tør ikke svelge, for jeg kan ikke si på at jeg kommer til å lage hull i magesekken min. Altså... Så jeg fikk tårer. Jeg har vondt. Hva er det som skjer i bøtta innom? Åh, det er vondt! For noen typer dere er, altså! Har du ikke vondt? Ja, jo da! Du er innmari vondt, men... Fordi jeg kan ikke! Det er min rad bit. Men så får det. Oi! Vi ble jo ikke frivillig kjent noen av oss, altså det... Hva drar man? Nei, meg? Nei. Jeg vil ha denne her, faktisk. Hva? Den der... Brus? Hva? Bjus? Splash? Melk? Nei, ikke melk. Ja, melk. Du må. Nei, men brus, det er ikke... Ja, men du gjør det. Nei, det hjelper. Du må. Det er ikke noe stekke sammen for meg like noe. Jeg må ikke slutte, da. Gi meg litt brus av. Jeg liker ikke melk på ekte. Slutt, da! Vi hadde ikke melk på ekte vann. Ikke fordi du liker det. Kan jeg få den brusen jeg ber dere? Jeg vil bare smake på den brusen hver sånn. Det er ikke så ille jeg mener det. Jeg merket at mens jeg hadde tygget den krydder gikk nedover halsen min, jeg sluttet opp for jeg fikk ikke puste. Moments later. Det vet jeg at du burde takke meg. Det er livet mitt. Og du er meg skyldig resten av ditt liv. Faktisk. Fordi Leila ville at du skulle ta like mye. Ja, jeg vet. Nei, du... Resten av ditt liv er du min tjener. Du har ett meg resten av ditt liv. Hvordan klarer du å fortsette å spise ting akkurat nå? Det var helt forferdelig. Det var øya.
Men ikke sorry, jeg ser det. Så jeg kastet opp, hvis dere lurte. Doing great. Du måtte spy, faktisk. Så, du vet, jeg skjønte ikke at det skjedde en gang. Hvor glad er det? Men du samler seg. Jeg har bare en kommentar, men du kan se på det trynet der. Går det bra? Ja. Og du, ja. Det er den verste opplevelsen. Det blir jeg faktisk ikke med på igjen. Jeg spiser egg og syltetøy. Det er mer hver dag i uka. Ja, men vent litt. Var det det var som var helt krise? Ja. Som du lurte meg til når jeg sier med på hva som helst, jeg glemte det. Ja. Synes dere det var bedre enn det her? Ja. Mener dere det? Ja. Jeg spiser egg og syltetøy her, og når jeg spiser ikke det der igjen. Så den her er skyldig resten av sitt liv. Hvorfor det? Du hadde tenkt igjen en like stor bit som det vi skulle ta like mye ut, skulle det. Men det er tenneren min resten av sitt liv. Og jeg ble fysisk dårlig av den. Dette var veldig godt. Ja. Den er god. Jeg kan. Jeg har så vondt i magen. Kjempegodt. Jeg har vondt i halsen, munnen. Sånn. Den tok over meg. Sånn. Hva funker mikrofonen? Ja. Den er suveren. Jeg så på den 3 ganger. Du ser ikke ut som du har vært igjennom det. Jo, det var vondt. Ja, men hvordan klarer du da å fortsette å spise på de greiene her nå? Kjeft meg. Hallo! Du er meg skyldig resten av ditt liv. Dette er dagens høydepunkt, folkens. Ja, den er... De to her må lades. Jeg klager det, men... Kjempegodt. Det som var gøy, det var jeg som skulle passe ut av sånn. Jeg skulle svime av videoen, skulle bli så utrolig bra. Takk for hjelp, jenter! Hva heter den tingen? Hot Chip Challenge. Nei, vi skal samle oss sammen. Lade opp. Ja, gå på do. Ha det bra, takk for meg. Tusen takk for... Gud. Det er råst, det er som til det, men det var... Hva er du nå, ja? Ha det.